Skrei er selve merkevaren til Myre fiskemottak. Havets gull som holder liv i og opprettholder befolkningen i fantastiske Nord-Norge. Fisken kommer til Vesterålen for å gyte. På grunn av endringer i havstrømmer har dette gjort at gyteplassen er kommet like utenfor Vesterålen. Et eldorado for fisken gjør det til et eldorado for fiskeren. Det har vært mye fokus på kortreist mat, og denne maten er stort sett så kortreist fra der den fanges til det ferdige produktet som det går an å få den. En kort båttur inn gjennom de halsbrekkende fjellene til Myrehavn og til kai hos Myre fiskemottak. Fisken sløyes, vaskes, veies, sorteres, slik at man sikrer at det er kun den beste kvaliteten som slipper gjennom nåløyet, og pakkes i egne skreieske, etter at den får en skreistift i ryggen, slik at man ikke skal være i tvil om hva det er for et produkt. Hele prosessen er over på noen få timer. Fra fisken kommer ombord i båten, og til den er kommet i eske med is, tar det 4-5 timer. Så er det bare frakt ut til forretningsforbindelser som igjen formidler den til forbrukeren. Kort og godt, et vanlig norsk uttrykk og sjelden passer det vel bedre enn for å beskrive denne fantastiske maten som yngler like utenfor våre stuevinduer. Få kjenn skrei og dens kvaliteter som Myre fiskemottak.